Oder? Oh, det gick fort. Nu har vi termometer, upplever ghost och bilder. I've got a report that suggests a possible ghost sighting. Ifs the response på everyone, så vi trenger ikke å gå fra hverandre. Her den greia du. Hæ? Den? Åh. Men jeg kan ta den ene, skjønt. Ja, jeg skal ta lommelykt. Det feil lommelykt. Du har den der nede. Åh. Nei, faen. Ja, den tar jeg. Ja, vel da. Ja, for at du skal sette ut kamera og den termo... og den der andre. Kan jeg ta deg, eller? Jeg droppet jo akkurat. Jeg droppet jo akkurat. Åh, får jeg ikke lov til å ha flere lommelykter? Nei. Vent. Til kamera. Eller motion? Ja. Begge to. Ja, jeg har jo bildegreiene nå da. Ja, den venter vi med. Ja vel. Sånn da. Åh, du er den guttetelpen da. Hva sa du? Men du er den guttetelpen da. Ok, pistolokasjon. Stua? Nei. Nei, jeg gikk noe om... Var det med freezing temperature, skjønner du? Søg opp. Det er svær garasje, da. Ikke noe. Nei, her er det fortsatt. Her er det ganske varmt. Bare snur og litt langt med. Ja. Så bra. Den er fortsatt låst. Nei, her. Hæ? Fikk du åpnet? Prøvde å åpne i støy, jeg fikk den ikke. Åh, fy faen, det er så creepy kjeller, eller? Er det han driver og stalker, da? Her er strømboksen. Ja, easy peasy. Det er hvertfall ikke kaldt her, da. Nei, det er ikke det. Her. Hæ? Nei, jeg var på minus. Jeg var ikke på minus, jeg var på 9 her. Det gjør meg passe i. Det var ikke andre etasje, etter det. Det er å sjekke stua bare. Har du ikke vært i stua? Nei. Nei, jeg er ikke her. Åh, jeg er på 7. Litt oppe. Sjekker fortsatt ferdig. Gud rundt her. Nope. Hvor mange bad trenger du, ma? Åh! Det så ikke ut som at du åpnet den. Jeg glemmer å se til bein nå, ja. Men kaldt så vil vi jo se pusten, da trenger vi egentlig den måleren.
Ja, det fortsatt man må ha med han. Da jeg sikker på at han I gangen her nede. Nå jeg på 5. Han bare her liksom? Virker sånn. Ja, for jeg er på 7 igjen. Jeg setter kamera her, da. Også motion-sensoren. Åh, har du reading? Nei, jeg har ikke det. Hva jeg gjør med den motion-sensoren, da? Nei. Nope. Jeg trenger ikke noen motion sensor. Det går bra. Jeg må bort og se. Åh, fy flate hjertet mitt. Fikk bare 4'er. Åh, fy faen. Men det var høy med den jævla motion sensor. Høyreklippet, kanskje? Jeg har kontroller. Jeg må kaste den fra meg, liksom. For lov den, da. Nei! Jeg har den. Slapp av. Ikke... Han jo rett her, ikke... Du må aktivere den sånn som du gjør med kamera. Nei, det går... Jeg har prøvd å aktivere den. Det går ikke. Det gir ikke noe. Og jeg ser jo ikke... Jeg ser jo... Du har lukket seg! Nei, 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 nei. Nei, nei, jeg går. Her, vær så god. Åh, han helt oppi 10. Åh, fy, det helt sikkert. Jeg tror han litt aggressiv, jeg. Åh, din jækla. Åh, tallerken! Han slenger tallerken-lyset. Åh... Er han sinne, eller? Jeg har ikke sagt navnet hans, eller hun. Nei, det var en han med krok. Hun heter Margaret, da. What? Det der var ikke... Er det flere? For det der var ikke... Det var en mann med krok. Det var I know what you did last summer. Ja, jeg kan være enig med den. Åh, fy flate. Nå han nede I 0. Ja, ok. Her. Den tar du med deg da. Og kamera tilfølger. Ja, jeg skulle ta bildet av den, ja. Nå gikk jeg glipp av det. Du sa ikke ta bildet. Ikke ta med den. Åh. Ja, vi har vittnes da. Han på 10. Han 10 igjen. Ja da, vi går bort til 10. Åh, han kommer til å drepe meg. Eller, kanskje du skulle ha hatt med krucifiksen og lagt den ut til trappen, imens. Vi skal bare rett innenfor her, så trenger kanskje ikke lommeløkta, du. Trenger ikke lommeløkta, det for noe. Ja, for jeg kan stå og lyse for deg, mens du setter den fra deg, for eksempel, da. Åh, han høy aktivitet. Åh, innmari høy aktivitet. Nei, han nede igjen. Han går litt opp og ned. Eller han går ikke litt opp og ned da. Han går sånn kjempemasse. Han går helt opp, og så helt ned. Helt opp, og så helt ned. Oi. Ja. Ligger i trappa. Var du der med lyset nå? Jeg rørte ingenting, for jeg har ikke lys. Lyset flikker. Ja, jeg så det. Ja, jeg har ikke rørt lyset, men jeg... Ja, lovløkt av det. Jeg har ikke gjort noen ting. Jeg kastet han bare fra meg. Nei, der den. Vent da. Åh, vi har et trø. Denne veien. Han her. Da. Han tre rett I... Han går over på...
ble skremt av krucifix. Her, to, tre. Jeg er på kjøkken her i hvert fall. Der. Fikk du den? Å, på veggen. Har du trykket på den? Eller lyser den? Kom. Lyser den grønn når den er aktivert, liksom? Når det er noen som beveger seg. Ja, for jeg så han blinket grønn. Ja, men vi var der. Ja, men det var det jeg tenkte da. Jeg så, men den, hvor er den nå da? Her. Hvor? I rød streken. Jeg har samsensor. Her, på hva bildet? Ah. Ok. Ja. Du klarte fint å prate i sted, så forlåne bildet, så skal jeg ta bildet du prater med. Det, hallo, jeg er bildesjefen. Jeg vil ta, prøve å ta bildet. Den er knallgrønn. Ja, fort jeg får kamera da. Jeg vil ta bildet, oi. Den er knallgrønn. Hvor er pratinga? Den er... Skal jeg prate med han? Er det vitsig å prate med han? Han er jo aggressiv som bare det. Det er nødt. Vi må jo ha den andre i stedet. Det skal ikke noe lys. Da har jeg lys her, nei. Har du lommelykta med deg? Ja, men den er ikke på. Ja. Ok. Hva heter den? Jeg husker ikke. Boka. Jeg har ikke boka. Leave or die! Leave or die! Fuuu! Jeg sa han langt! Ja, da har vi to i hvert fall da. Vi har... Hva har vi? Vi har ghostwriting og freezing temperature. Hadde vi freezing? Ja. Vi pustet jo ikke. Det er enten demon eller jurei. Vi pustet jo ikke. Jo da. Hva ghostwriting? Jure... Du, han vil drepe vårt, det må være en dæmon. Ghost orb. Spiritboxen, hvis du får til spiritboxen. Da er det demon. Det er klart. Åh, fy faen, jeg vet ikke. Jeg kan ikke la deg gjøre det, for hvis du dæver så mister du motion sensor. Åh, han er her. Ser du? Nei, men jeg ser sensoren blinka grønn. Ok, her. Den blinker grønn, der. Ja, for den da. Åh, ja. Faen da, da, altså. Skal jeg lyse på deg? Vi må skru deg, men du kan ta med deg boka. Liv og døy! Og du har ikke plass til å... Åh, fuck it! Hva er det jeg har? Jeg har den der... den. Ja, hjemme, for kan du legge fra deg, den trenger vi ikke nå. Bare dropp den her, du. Ja, vi mister ikke ting, ikke sant? Nei. Det er min bok. Åh, liv og døy, hva faen? Du husker hvordan spawnen er, ikke sant? Ja, den nederste troppa. Jeg skal prøve å få til å frise seg, og så... Ja, jeg tar et bilde, ja. How old were you? Show yourself. Han snakka. Hva sa? Jeg hørte ikke, men han snakka. Hva er det? Hva? Handle? Kaster han ting? Ja. Kaster ting? Åh, din aggressiv. Han snakket inn i øret mitt. Det er en demon i hvert fall da. Det er en demon, ja. Aggressiv jævel. Skal vi bare drite i bildet? Ja, det...
Vi kommer til å dø, han er jo innmari sinna da. Ja, vi driter i bildet, vi bare sier vi er ferdige. Kom, kom, jeg vil ikke at du skal døve. Den motion sensoren går bra. Jeg tok bildet, men det var ikke meningen. Men jeg så, den, han er rett her, altså, sensoren blinka. Jeg vet det. Kan du vise det? Show yourself, come on! Når du kaster ting, jeg tør ikke. Nei, vi drar. Jeg drar. Du er stikk ifra meg. Ja, jeg sa det til deg. Kastet han lyd, du så han kastet kenneren, liksom? Ja. Hæ? Var vi så feil? Ja, jeg hadde ingen freezing, for da puste vi jo kald. Vi hadde jo 2 grader og sånt nå. Ja, men det er ikke det, vet du. Det er jo... Du skal jo ha pustinga. Skal du ikke? Det står i boka. Svaret er i boken. Ja. Nei, får jeg ikke lov å lese boka her? Nei. Og Roadhouse igjen da. Roadhouse? Det vi har klart opp. Nei. Nei, krysser. Ser, nå kommer vi fort inn her, det gjør ikke noe, altså, men... Trykker jeg feil knapper. Detect a presence with motion sensor. Åh... Only respond when people are alone. All Clark. Men jeg må krucifix og smertestikk etter hvert da. Prøv å se etter beina samtidig. Har du lys forresten? Jeg går fra deg. Jeg har lys. Husk på at vi er trygge på starten, så det er det best å prøve å finne ting. Ja, trygg og trygg. Ja, så lenge vi holder oss unna krucifixen, eller Ouija-bordet, så er vi trygge. Sjekker du kjelleren? Var det ikke den døren jeg ikke fikk opp? Åh, han gikk den veien. Da... Prøvde ikke jeg den veien, virkelig. Kom igjen. Dørene går aldri. Strømmen er ikke her lenger i hvert fall. Strømmen er ikke her. Ok. Ingenting på garasjen. Jo, strømmen er her på en annen plass. Ja, men du går jo ned og ser, men det er garasjen.